Onsdag denne uken var mellom 30 og 40 akademikere samlet på Holocaust-senteret på Bygdøy i forbindelse med utgivelse av boken «The Holocaust as an Active Memory». Hjertelig velkommen hit til Senter for studier av Holocaust og livsstilsminoriteter, forkortet HL-senteret. Velkommen til boklansering i vår hage. Det er ikke ofte at vi kan ha boklansering i utendørs her i Norge, og det må jo være i den lyseste uken i året at det kan skje. Bakgrunnen for prosjektet var? 2. verdenskrig og holocaust, det begynner å bli lang tid. Så det er nå nesten 70 år siden det skjedde. Og det er spørsmål, er dette egentlig historie? Er dette ikke lenger aktuell? Er dette liksom minne som begynner å vanne ut eller fase ut av den aktive hukommelsen? Og etter vi hadde gjennomført 2 konferanser i 2009, fikk vi inntrykk at nei, dette er overhovedet ikke tilfelle. Både i det offentlige rom og i det private, i familier. 3-4 generasjoner etterpå er dette i høyeste grad aktiv. Altså, det er virkninger som fortsatt kan spores tilbake til de hendelsene 70 år siden. Så det hadde vi lyst å fortelle noe om. Forfattere fra 10 forskjellige land i Europa har bidratt til å se hvilke virkning holocaust har på de neste generasjoners bevissthet, for de familier som ble rammet og samfunnet for øvrig. Og det som er veldig påfallende, det er at selv om kontekstene er veldig forskjellige, er det egentlig noe som gjentar seg. Det er at noe som var taushetsbelagt i mange, mange år, viste å ha noen virkninger allikevel. Og det å sette ord på det som var taus, både i den offentlige minnet, i det offentlige minnet og i familier, det hadde en sånn dobbel effekt. Det er veldig smertefull, samtidig som det er noe, ja, altså noe som er veldig godt og veldig nødvendig å komme gjennom et traume. Slik at denne tausgjorte minnen ikke bare ligger der og har destruktive virkninger i lang tid. Hvem er det som egentlig bør lese denne boka? Det er en bok som er skrevet av akademikere, men ikke bare for akademikere. Og særlig dette perspektiv som handler om det private, om familier, om hvordan minner påvirker private relasjoner, familierelasjoner, sosiale relasjoner. Dette tror jeg er veldig relevant både profesjonell for andre yrkesgrupper, men jeg tror også at dette kan bli interessant for folk som blir minnet på hvordan det er å bearbeide traumatiske hendelser som ligger i fortiden. De fleste av oss vil jo gjerne glemme fort det som er vondt og vanskelig. Hvorfor skal dette huskes? Altså, det er ikke bare snakk om å huske, men det er snakk om at holocaust er til stede selv om vi ikke snakker om det. Det er det som er poenget med at selv om det er taust i dagliglivet, så er det også til stede selv om vi ikke snakker om det. Så det er på en måte ikke snakk om å glemme eller huske, men det er snakk om å være klar over at det kan være til stede selv om vi ikke ordlegger det til enhver tid. Denne boka har flere bidrag fra mange land. Og hva betyr det for boka? Det betyr jo at den er internasjonal, og at den kommer med forskjellige typer bidrag, og fra forskjellige personer og i forskjellige land, og det mener jeg er en styrke da. Her fikk vi høre betraktninger om boken og tema. Denne boken handler om historie, men den handler om spesielt om minne. Den handler om sosialt arbeid også, for så vidt i utvidet forstand. Som Guri sa, så ble den jo til først og fremst i kjølvannet av 2 konferanser som ble holdt her på HL-senteret for 4 år siden, faktisk. Så det har vært en del arbeid siden. Det ene var denne Families Memories-konferansen, den andre var i regi av Task Force. Og den ene konferansen hadde da mer vekt på minne i familien, mens den andre hadde mer vekt på historie i samfunn. Så vi har fått, synes jeg, til en ganske fin kombinasjon av samspill mellom de to perspektivene. Artiklene handler om Belgia, Polen, Tyskland, Russland, Israel, Østerrike, Danmark, Finland og Sverige. Det ligger mye kunnskap, historisk og teoretisk, i disse artiklene, og boka er et lite leksikon.
Her er det mulig å bli oppdatert om hva som skjedde under krigen og etterpå i en rekke land. Artiklene er på ingen måte like, men tar for seg bestemte og forskjellige sider ved jødeforfølgelsene i de landene som behandles. Før boka ble sluppet for salg. Hvor kan man få tak i denne boka enda? Nei, den selges nå på, altså man kan kjøpe den på nettet, men det er faktisk billigere også å kjøpe den her fra Holocaust-senteret, hvor den er for halve prisen av hva den er hvis man kjøper den i bokhandelen i Storbritannia, eller på, og også på nettet. Mye billigere her.